Var du kjørt med testkjørt her etter at jeg hadde gjort ferdig alt sammen, testkjørten, alt virka greit. Og så oppdaget jeg mens jeg var ute på den turen at det var noe oljesøl. Og det, her skal jeg vise hvor mye det ble da når jeg kom tilbake og parkerte den og rett ut av primæren. Så har jeg avdekket det til å være der. Så det kommer ut av derbykoveret. Da tok jeg selvsagt forbindelse med Death Trap Customs og fikk bestilt meg og bare skryt av Kenneth og gjengen på Death Trap. Altid service. Det er alltid tilgang på deler, og de tilpasser seg til denne berømmelige koronasituasjonen, sånn at det er mulig å handle hos dem. Og det vi skal gjøre nå, det er at vi skal prøve å fikse dette, for da fikk jeg nemlig tips fra Kenneth når jeg var over og hentet de delene. Og så satser vi på at dette blir tett, for til helga så er det jo tur, og da må jo børsa være i orden. Kunnskapen Kenneth ga meg når jeg var plukket opp delene i dag er at man trenger både en sånn type papirpakning eller sånn type pakning pluss O-ring. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal kutte ut den pakningen, sette på et nytt derbydeksel og bytte O-ring. Nå skal vi først opp til 4,5 Nm i moment, i sekvensen 1, 2 og 3. Og så skal han opp til 7,5 i samme sekvens 1, 2 og 3. Nå skal vi opp til 7,5. Sånn. Vi får rett og slett se om det ble tett da. Og hvis du blir med oss på tur, som er neste video, så får du jo svar på om det ble tett eller ikke. Så sørg for å gi oss en stor skitten tommel opp, og så fortsetter du å følge med på Biff & Chili.